Eving, vad säger du om dagen för din del? Det var hardt å starte mål, så jeg utrolig fornøyd. Det var litt overraskende egentlig, følte jeg, fordi det var veldig tungt for å starte mål, og klarte å kjempe meg såpass bra og klare å være på pallen en dag. Det var utrolig gøy. Og, ja, Stina og Maiken var i en egen klasse, men at jeg klarte å bli tre, det var veldig, veldig gøy. Du, efter semifinalen, jeg så du var ekstremt trøtt, så det ut som. Hadde nesten svårt å andas, eller hur var det? Ja, både kvarten og semen, så var jeg prologen og egentlig finalen også. Det var tungt på andre runden, og for min del pleier det egentlig å være motsatt, at jeg pleier å gå fortere og fortere, og ha fordelen at jeg er utholdende, og egentlig føler meg bedre når jeg går i et felt, men det var hardt, og jeg måtte bare satse på at spurten holdt, og det gjorde det heldigvis såpass bra alle gangene, så ja, det gikk akkurat. Ja. Bare Stina Nilsson, hun var i øvelegsen her egentlig da. Hvor imponert er du av henne? Jo, altså, hun er... ja, det er veldig bra. Hun har jo veldig selvtillit, og Davos var det stang ut for henne også. Så det er veldig bra for henne at hun gjør det såpass bra og får til så bra løp. Ja, hun er en liten maskin, så vi får se i morgen. Jeg tror hun kan gå fort der også.